God morgen alle sammen og hjertelig velkommen hit til KLP. Mitt navn Heidi Finskas, jeg direktør for samfunnsansvar her i KLP. Og som så mange av dere andre her i salen, veldig opptatt av klimarisiko for tiden. Nøkkelspørsmålet både for oss i KLP og for andre jo altså hvor godt rustet vi for å møte de klimaendringene som kommer. I utgangspunktet så jo næringslivet, og særlig vi i finans, jo veldig godt vant med å leve med klimarisiko og håndtere risiko og håndtere det. Men så likevel så kan det bli veldig overveldende når du adderer klimaperspektivet inn i risikobildet og mulighetsbildet. Så spørsmålet jo hvordan kommer du an? Hvor skal du begynne hen? Dette så komplekst, det så stor usikkerhet, og tidshorisonten som regel lang. Så det med å komme i gang og få rydde litt i begrepsapparatet, velge noen strategier og en tilnærming, det det vi skal snakke om i dag. Noen gode råd og praktiske tips. Og det også det som denne rapporten tenkt til å gi. Hvordan møte klimarisiko? Her vi en mann som har lagt ut på vandring. Litt usikker hvordan han skal navigere og hvilken vei han skal velge. Og det akkurat det handler om for næringslivet når det gjelder klimarisiko. Så den vil vi se nærmere på senere i programmet. Noen highlights fra denne rapporten altså. Og i tillegg så skal vi også få ta del av noen praktiske eksempler. Equinor og Hydro her for å dele sine erfaringer med hvordan gjøre klimarisikoanalyser. Og vi skal også se på klimarisiko i et styreperspektiv, og avslutningsvis går vi også til politikken. Hva blir den politiske oppfølgingen av klimarisikotankegangen? Men vi skal starte dagen med et eksempel fra finansbransjen. Vi har Sverre Tornes, som konsernsjef i KLP, som vil fortelle litt om hvordan vi tenker rundt klimarisiko, og hvordan vi driver dette arbeidet. Og en ting jo her at vi ønsker å bygge vår egen kompetanse og øke vår egen forståelse for klimarisiko i portføljen. Og her jo selvfølgelig eierperspektivet vesentlig. For den klimarisikoen vi har i vår portfølje, det jo det operative næringslivet som står for. Så denne rapporten her også vår måte å hjelpe selskaper i vår portfølje i gang med klimarisikoanalysene. Med det tror jeg sier vær så god, Sverre. Takk. Velkommen til oss. Vi synes det ordentlig stas at dere vil tilbringe noen morgentimer sammen med oss på et så viktig tema som vi brenner som for. Og takk til Norsk Klimastiftelse for et godt samarbeid om rapporten. Jeg synes at det veldig bra at rapporten som dere nå får tilgang til, den veldig praktisk orientert. For mye av det vi sliter med å se hvordan de store globale temaene egentlig skal berøre oss. Så jeg skal prøve, jeg har vært konsernsjef i KLP siden 2008, men jeg har vært der siden 1995, og det betyr at jeg har faktisk fått vært med på nesten hele den reisen om bevisstgjøring rundt samfunnsansvar og hvilken betydning det skulle ha for vår virksomhet. Egentlig fra den ganske spede oppstart der helseforetakene som 30% av oss sa at vi måtte ut av tobakk, fordi de kunne ikke sitte og tjene penger på tobakkindustrien når det ga så store helseskader. Og så fikk vi en bevisstgjøring rundt veivalg, og det var veldig lykkelig for oss, viste det seg, da vi tok utgangspunkt i FNs Global Compact, som en slags sånn verdenssamfunnets minste krav til god oppførsel, og det ble veldig lykkelig. Og det, vi gjorde et lykkelig veivalg til, og det var at vi bestemte oss at vi skulle være åpen om alle våre vurderinger, slik at vi også fikk innspill om hva folk synes vi gjorde bra, men ikke minst hvor vi hadde forbedringspotensialet. Siden gikk vi ut av våpen, og i 2014 gikk vi ut av kull. Det var inspirert av en av våre eiere, Eid kommune, som sa at går det an for KLP å gå ut av alt fossilt? Vårt samfunnsansvar, vårt arbeid med ekskludering og investeringsvirksomheten, var tuftet på at vi
hadde sagt til vårt styre og våre eiere at vi skal kunne klare å gi dere den samme avkastning også etter disse uttrekkene vi gjør, slik at ikke det å være samfunnsansvarlig skal brukes som en dårlig unnskyldning for dårlig avkastning. Og vi, det fortsatt rammeverket vårt, og vi sa da at vi kan ikke gå ut av hele olje og gass uten at det vil få betydelig effekt på avkastningen, tror vi. Men vi kan gå ut av kull, og det også den som har de største utslippene. Og samtidig så bestemte vi oss for at det vi går ut, de pengene som frigjøres for at vi går ut av kull, etter hvert oljesand, det skulle øremerkes til ny produksjonskapasitet av fornybar energi i utviklingsland. Da hadde vi jo allerede, helt siden vår oppstart i 1949, brukt pensjonsmidlene til å hjelpe kommunene til å finansiere nybygg innenfor kraft og nettverk, sånn at vi hadde allerede en veldig stor portefølje av investeringer knyttet til fornybart i Norge. Og så søkte vi da partnerskap med Norfund for å nå frem til utviklingsland. Det er et godt samarbeid, men det går tregt. Vi er veldig utålmodige. Så utvidet vi det samarbeidet til også nå å gå gjennom et selskap som hvor FMO i Nederland er en hovedinteressent for å få et større tilfang av prosjekter. Og så har vi et samarbeid med et fagmiljø i København som investerer i ny fornybar kapasitet i vestlige verden. Da. Så vi har blitt drevet frem av en tanke om at vi kan se noen grep som vi tror vil bidra til å styrke satsningen og muliggjøringen av å nå klimamålene. Men det har hele tiden vært våre tiltak, våre investeringer og rapportering, ikke minst på fotavtrykket vår portefølje har når det gjelder CO2-utslipp. Da, som vi har stadig vekk fått bedre grunnlag for å kunne gjøre vurderinger rundt. Det som er spennende nå er at ja, vi føler oss trygge på at det vi har gjort, det gir resultater. Men det som dette med en helhetlig risikotilnærming gjør, som jeg synes er veldig spennende, er at vi får en helt annen innfallsvinkel til å se på det. Vi ser på en slags sånn scenarietenkning rundt hva blir konsekvensene hvis vi skulle lykkes med så dramatiske endringer som man nå må gjøre for å nå 1,5-gradersmålet, som nå FN klimarapport viste tydelig, vil bli veldig krevende og kreve et globalt samarbeid som ikke vi har sett tidligere. Men også, hva skjer hvis vi ikke lykkes? Hvordan vil det påvirke de selskapene vi har investert i? Hvordan vil det påvirke vår egen virksomhet, og det er det vi da nå har begynt et arbeid med å kartlegge. Vi har jo hovedvirksomheten vår er knyttet til vår pensjonsvirksomhet, der vi ivaretar pensjon for opp mot 1,4-1,5 millioner rettighetshavere i Norge. Så det er et kolossalt ansvar å forvalte de pengene på en god måte, ikke bare kortsiktig finansielt, men også langsiktig finansielt og samfunnsbyggende. Og da kommer dette rammeverket fra denne ekspertgruppen som laget noe eller det som blir kalt for Task Force on Climate Related Financial Disclosure, som var ledet av Bloomberg, som jo er en kjent person for mange av oss, TCFD, som denne rapporten også som vi har laget sammen da, som kommer i dag, synliggjør helt konkret av hva man legger i. Det er et rammeverk for å analysere effektene, litt ulike risikogrupper som vil være viktige for å forstå klimarisiko for en virksomhet. Så det legger vi til grunn, og så bygger vi det inn mot vår egen forretningsmessig risikoforståelse, sånn som den har vært knyttet opp til strategisk risiko, operasjonell risiko, markedsrisiko, som er hvordan vår verdipapirportefølje og så videre utvikler seg. Og til syvende og sist så skal dette ende opp da med å stille spørsmålet, vil vi når vi ser klimarisiko sammen med vår ordinære forretningsrisiko, gjøre at vi kan nå våre forretningsmessige strategiske målsetning her ved vår forretningsidé da. For alle andre virksomheter enn kapitalforvaltningsvirksomheten, så vil dette dreie seg om et arbeid vi gjør internt med egne ressurser, hvor vi bygger på kompetanser fra alle våre ulike virksomhetsområder og gjør en kvalitativ vurdering. Mens når det gjelder kapitalforvaltningen, så samarbeider vi
Samarbeid et veldig viktig stikkord for oss i mange sammenhenger. Men her samarbeider vi med flere internasjonale og norske investorer som NBIM, DNB og Storebrand i forhold til et finansinitiativ fra FNs miljøprogram for en kvantitativ analyse om hvordan aksjer og obligasjoner vil kunne endres i verdi gitt dette klimarisikoperspektivet. Veldig spennende arbeid, og det jo helt opplagt at, og det i hvert fall vår erfaring, at når vi samarbeider med større investorgrupper eller større interessentgrupper, så får vi mye større gjennomslag for de tankene og de ideene og de tiltakene vi treffer. Da. Men det ingen tvil om at dette et komplekst arbeid. Det usikkerhet på alle sider av problemstillingene her. Vi ikke kommet langt, det skal jeg være ærlig å si. Vi rett og slett kommet, vi har gått rett ut av startblokken når det gjelder denne måten å starte analysearbeidet på. Derfor det spennende å gjøre det sammen med dere og lytte til de av dere som også har kommet lenger enn det vi har på dette området for å forstå hvordan en helhetlig risikovurdering best kan gjøres. Og det blir, tror jeg, som det alltid har vært i sånn område hvor vi bryter litt ny mark, et spørsmål om å bygge intern kompetanse, dele den med andre som vil dele av sin kompetanse, sin innsikt, sånn at vi får styrket samlet vurderingsevne, bidra gjennom god rapportering til å tilgjengeliggjøre hvordan vi tenker til andre, lese oss opp på hvordan andre tenker opp sin egen virksomhet, sånn at vi i sum øker kunnskapen og integrerer tiltak på en god måte som forenlig med de forretningsmessige målene, men som også da bidragsskytende til at vi får begrenset klimaskadene som utslippene gir. Og så helt til slutt, mer til oss selv kanskje enn som en oppfordring til andre, det at det vanskelig må ikke brukes som en begrunnelse for å ikke gjøre noen ting. Så her det egentlig bare å sette i gang og begynne å avklare hva som det mest usikre og hva som litt mindre usikkert, og begynne å rette virksomheten søkelys inn mot det, hvordan dette påvirker egen virksomhet i alle ledd. Og det ganske omfattende, så det en krevende jobb. Alle elementer av samfunnet og alle virksomheter vil bli berørt av disse klimaendringene vi midt oppi og står foran. Og så det naturligvis sånn da, at når man synes man selv veldig dyktig, så det veldig lett å overdrive betydningen av egne tiltak. Men her får vi passe på også at vi heier på hverandre, sånn at vi holder motivasjonen på dette anstrengende feltet oppe for oss alle, for da når vi best resultatene sammen. Det var min lille innledning, og så gleder jeg meg til å høre på alle de andre innleggene i dag. Velkommen til oss nok en gang. Med råd og tips skal hjelpe selskaper med. Det mange personer fra mange bransjer som har bidratt til denne rapporten, men det noen, et kjerneteam her, som har sørget for at den skrevet. Her har vi redaksjonen. Det Anders Bjartnes fra Norsk Klimastiftelse, det Maria Jølberg fra The Governance Group, og vår egen Lars-Erik Mangseth fra KLP Kapitalforvaltning. Vær så god, dere vil dele noen highlights med oss fra rapporten. Det veldig morsomt å stå her. Vi har jobbet hardt og mye med dette nå i et halvt års tid, og det har vært en veldig bra ting for oss i Klimastiftelsen å ta dette et hakk videre sammen med KLP i forhold til ting vi har gjort før og vi kommer til å gjøre videre. Det vi kaller oss jo Norges grønne tankesmie og prøver å bistå så godt vi kan med kunnskapsdeling og kompetanseflyt for å bidra til at det grønne skiftet går fortere enn ellers vi har gjort. Det på en måte vårt oppdrag. Og så vi opptatt av at det foregår en samtale og en dialog i samfunnet som bygd på fakta og kunnskap mest mulig. Og så vil vi ikke være enige om alt, men dette her et veldig godt verktøy for å kunne ha gode diskusjoner om hva vi står overfor når det gjelder klimarisiko fremover. Den, sånn, i tabloidformat da,
så deles dette her inn I to hovedkategorier, altså fysisk risiko, klimaendringer. Hvordan påvirker klimaendringer en bedrifts, en selskap, en sektors kjernevirksomhet? Så det overgangsrisiko, som handler om klimapolitikk I den aller videste forstand. Altså, hva betyr klimapolitikk på Paris-nivå, på bynivå, på nasjonalt nivå? Hva betyr teknologisk endring som drives av dette? Hva slags markedsendringer kan vi se for oss? Og hva slags omdømmefaktorer kommer inn I bildet? Det på en måte overgangsrisiko. Og så den tredje boksen her, ansvarsrisiko, som I den task force til Bloomberg ligger innunder overgangsrisikoen, men som viktig å huske på. Hva, altså kan du bli saksøkt for noe du enten har gjort eller ikke har gjort, som på en eller annen måte knyttet til klimaendring eller klimapolitikk? Det jo noe som man ser på mange kan vil se på mange områder, og det kan være alt fra Exxon som I Deep Shit I New York, saksøkt av statsadvokaten der, eller det kan være en norsk kommune som lar det bli bygd et hus der det ikke burde ha vært bygd et hus. Så det en sektor også som viktig å være obs på. Så ja, så med den lille tabloide innledning, Maria. Ja. Takk for det. Jeg skal gi lynnøyinnføring I kapittel 2 I denne rapporten. Kan jeg bare få litt sånn arbeidslag her? Ja, vil du stå her, kanskje? Det lite kjolevennlig teknologi, men det går fint. Jo, veldig kort. Hvorfor skal man rapportere på klimarisiko? Jeg tror innledningen fra Sverre Tornes gjør det ganske åpenbart. Skal man kunne aggregere og forstå effektene, så må man ha noe informasjon å basere seg på. I forhold til rapportering av klimarisiko så det en litt sånn utbredt misforståelse at det handler om hvilke utslipp du selv har. Det overhovedet ikke tema her. Det handler om hvilken effekt klimaendringer og klimareguleringen vil få på din egen virksomhet og på bunnlinjen der. Det interesserer nemlig investorer seg ganske mye for etter hvert nå. Så essensen på en måte, I logikken her da, at vi står overfor, hvis vi skal nå Parisavtalens mål, står vi overfor veldig omfattende endringer I både reguleringer, markeder, teknologi, hele det økonomiske systemet. Og det lurer man jo på hvilke konsekvenser får det I praksis. Hvordan skal selskapet ditt fortsette å tjene penger under Parisavtalen? Det må du kunne svare på, og det primært investorer, banker og forsikringsselskaper og ulike ratingselskaper som stiller disse spørsmålene, og det de som mottakerne av den informasjonen. Så I forhold til hva man må kunne svare fornuftig på, dette rammeverket TCFD, verdens dårligste forkortelse, men essensen disse fire, I hvert fall min egen tolkning, disse fire spørsmålene. Ikke sant? Har du produkter, produksjonsanlegg, forsyningstjenester, infrastruktur, et eller annet som kan være sårbar for fysiske endringer? Det må du kunne svare på. Hvordan vil klimareguleringer som forventet påvirke lønnsomheten til virksomheten din I forhold til påvirkede kostnader, teknologi, marked, utvikling av kundepreferanser og så videre? Det risiko for søksmål? Det rammer flere enn man skulle tro. Det kan dere lese mer om I rapporten. Og ikke minst, man må overbevise om at styre og ledelse har en god håndtering og forståelse for disse risikoene. Jeg gjorde en gjennomgang av de 100 største selskapene på Oslo Børs, hva de rapporterer etter, litt sånn ut fra de fire punktene her. Av de 100 største så det 2% som sier noe som nyttig for finansmarkedene. Nå sitter tilfeldigvis de to selskapene her, så det ikke helt tilfeldig hvem som får komme opp på scenen etterpå, men det en lang vei å gå for alle, og man føler at man ikke har helt kontroll, så dere I godt selskap. Så jo spørsmålet, må vi ha noen ny lovgivning på dette feltet? Jeg ingen jurist, men hvis man ser I regnskapsloven, så står det jo ganske klart at styret I årsberetningen må redegjøre for de mest sentrale risikoene og usikkerhetsfaktorene. Og videre, finansiell risiko, som av betydning for å bedømme foretakets eiendeler, gjeld, finansiell stilling og resultat. Så I på en måte, eksisterende lovverk I Norge og de aller fleste andre land, så allerede styret ansvarlig for å redegjøre for klimarisiko, forutsatt at det har en finansiell konsekvens for selskapet. Så tenker jeg da på de bransjene som vi har sett på I slutten av rapporten, som alle de viktige bransjene I norsk næringsliv. Veldig vanskelig å si at det ikke I hvert fall en usikkerhetsfaktor eller kan ha en finansiell betydning, både de fysiske endringene og disse overgangsendringene vi ser for oss. Hvis vi ser på olje, gass, kraftkrevende industri, ikke sant? En CO2-skatt, alle ser at det vil få en konsekvens.
Primærnæringene, landbruk, havbruk, skogbruk, der ser vi allerede at det begynner å få effekter med tørke, med flom, sykdomsbildet som endrer seg. Bankfinansforsikring vil jo være på en måte den aggregerte risikoen for alle disse bransjene, så de kan vanskelig vri seg unna det. Konsumentmarked også, varer og tjenester som anses å bidra mye til klimautslipp. Hvilken aksept har det å fortsette å kjøpe den type produkter og tjenester? Leverandørnæringene til de ovennevnte her, og selskap som har drift i områder som man anser å være utsatt for store fysiske endringer. Så jeg tenker at hvis man skal forberede seg litt på hva som ligger rundt neste sving, så det at man må være forberedt på at den paragrafen som allerede ligger i lovverket gir en adgang for både aktivister, men også investorer og myndigheter til å holde selskaper ansvarlige og holde styrer juridisk ansvarlige. Der det allerede to søksmål dere kan lese litt om i rapporten, som vi gir eksempler. Jeg tror også man skal forvente seg at finansbransjen kommer til, ut fra ren egeninteresse, og blir ganske mye flinkere med kalkulatoren, taste inn og prise inn klimarisiko i alle sine finansielle produkter. Der ser vi allerede BlackRock gjør mye. Veikartet fra Finans Norge gir også ganske klare signaler til bransjen på dette. Og til slutt, man må også kunne forvente seg at myndigheter ut fra en mer sånn samfunns- og økonomisk stabilitet-tankegang vil vurdere å innføre rapporteringskrav fordi det har en oppdragende og forberedende effekt på næringslivet. Der skjer det mye nå, både i EU-kommisjonen, sentralbanken i England, regjeringens klimarisikoutvalg, og også nå til slutt hvor finanstilsynet fikk dette inn under sitt mandat. Så her det definitivt noe man må forberede seg på. Det blir ikke mindre rapportering. Og den rapporteringen du kommer med til neste år bør helst kunne bestå rødmetesten, for det styret som bør signere på den informasjonen. Ok. Takk. Tusen takk. Ja, så da det jo, gjelder det bare å komme i gang med arbeidet med å kartlegge eller starte analysen, og det det jeg skal si litt om nå. Så vi har skrevet et kapittel i denne rapporten, hvor vi har forsøkt å beskrive en tilnærming til hvordan man kan kartlegge klimarisiko. Jeg kommer ikke til å gå inn på det her, for det står, den står i rapporten, men hvorfor har vi skrevet dette? Jo, fordi vi ønsker å egentlig blottlegge litt hvordan vi tenker rundt dette, for å få og stimulere en gang en tankeprosess hos andre, og forhåpentligvis bidra til at man lettere kan komme i gang med arbeidet. Og jeg ganske sikker på at de fleste vil være uenige med noe, eller kanskje mye av det vi har skrevet der, men det kanskje bra. Og hvis vi også kan bidra til å få en gang en diskusjon, og kanskje jobbe oss mot å få en litt mer som omforent forståelse av hvordan vi faktisk skal tolke TCFD i en praktisk analysesetting, så tror jeg det ganske nyttig. Så ordet kartlegging, vi bruker det i stedet for analyse, fordi vi føler at det på en måte et litt sånn tidligere stadie med mindre grad av presisjon. Og i rapporten så har vi presentert en modenhetsmodell, hvor vi definerer ulike modenhetssteg for å gjøre en risikoanalyse, basert på hvor god data du har, og hvor avansert metode tilnærming du har. For det man ofte vil unngå å bruke veldig avanserte metoder hvis du har veldig upresist data. Den såkalte shit in, shit out. Så hvorfor kartlegging? Jo, litt som jeg har vært inne på tidligere, det veldig komplekst. Klimaendringene, sånn som det har blitt forklart, det rammer jo, det jo en megatrend som vil påvirke de fleste markeder, fleste deler av samfunnet vårt. Og det å faktisk kunne analysere hvilke type endringer som kan skje over tid inn i en veldig usikker fremtid, som i noen tilfeller også kan virke litt usannsynlig, veldig komplekst. Og analysen krever også at man må utvikle scenarier for å se frem i tid. Og det man typisk skal gjøre da, som TCFD sier, at man skal ta utgangspunkt i en gitt fremtid. En fremtid for eksempel hvor vi møter klimamålene våre, en fremtid hvor vi kanskje ikke gjør det, og klima og global oppvarming blir veldig alvorlig, sier en 4-5 graders oppvarming. Da må vi prøve å forstå hva det som skjer i en slik verden, og backtracke til i dag, hva dette vil bety for oss, og hvordan vi over tid må tilpasse oss. Det veldig komplekst. Og litt det jeg var inne på, at det lite hensiktsmessig da, å kanskje overkvantifisere på det stadiet vi nå. Så det vi foreslår da, å
først og fremst starte arbeidet med å bygge kompetanse internt, og også utvikle data for hvordan dette skal gjøres. Det finnes en del data ute i dag. Vi har jo det internasjonale energibyrået, vi har en del andre typer rapporter, men for å kunne forstå konsekvensen for et eget selskap, så det en liten vei fra disse globale tallene til å forstå hva skjer i mine omgivelser, i mine markeder, i forhold til mine konkurrenter, i forhold til min verdikjede. Så dette må bygges over tid, og det finnes ikke noe særlig gode standardiserte datasett der ute, så dette tror vi mange selskaper må gjøre litt selv. Og vi tenker at kartlegging et første steg på veien. Så hva det vi har beskrevet i rapporten? Jo, vi tar utgangspunkt i TCFD sitt rammeverk. Vi tenker at det ligger føringer for hvordan klimarisiko skal analyseres. Og vi gir en beskrivelse av hvordan man skal identifisere risikofaktorer, altså hva det som kan skje, hva det som kan endre seg. Scenarioutviklingen, hvordan det trendene i disse faktorene kan utvikle seg over tid. Og hvordan du skal gå frem til å gjøre en veldig overordnet konsekvensvurdering. Og vi tenker da at det å gå gjennom disse tre stegene, det gjør det mulig å identifisere hvilke typer risiko og muligheter som kan være vesentlige for og særlig vesentlige for et selskap å se nærmere på. En form for, skal vi si, utskillingstilnærming eller prosess. Så ambisjonen vår, som sagt, det egentlig bare å gi et tankeinnspill, men også få en diskusjon. Og vi håper at de som har innspill til det vi har skrevet her, gjerne tar kontakt med oss og deler hva dere tenker. Så jeg hadde ikke tenkt å si noe mer enn det. Det siste vi tenkte å gjøre at vi har i rapporten så har vi en diskusjon om 16 ulike næringer og hva slags type risiko og muligheter og usikkerhet da, som kan potensielt være relevant å vurdere i forhold til de. Så vi tenkte vi skulle ta to eksempler her, og med havbruk og kraft. Og vi kan jo starte med oppdrett, egentlig, Maria. Så vi tenker jo, i forhold til når det gjelder oppdrett og laks, det et veldig sånn naturgitte forhold. Vi har alt med havstrømmer, og det kaldt vann. Kan oppdrettsindustrien bli truet av de fysiske klimaendringene, tror du? De var ganske klare på at de ikke føler seg helt komfortable med endringer i temperaturer, vind, vær og så videre. Så jeg tenker det på akutte endringer så det jo det med mer ekstremvær som det som bekymrer bransjen mest, altså at mærer ryker, utstyr blir ødelagt, men det også i forhold til sikkerheten til egne ansatte, altså mer ekstremvær når du jobber ute i naturen en fare for liv og helse. De store, på en måte, kanskje mer økonomiske bekymringene nok mer over tid på de kroniske endringene, med altså endringer i havtemperatur spesielt, som gjør at man endrer alt knyttet til biologisk risiko. Rømninger øker også som følge av ekstremvær, så det ganske mange komplekse ting som kan skje her. Algevekst, også modningen på fisken endrer seg hvis du endrer på temperaturen, slik at avlingene blir dårligere. I tillegg så har du all den aktiviteten som på land med settefiskeanlegg og også landbasert havbruk, det heter vi kanskje ikke havbruk da, landbasert oppdrett, som ganske kraftkrevende og som også kan utsettes hvis det blir en CO2-skatt. Så det var de temaene de trakk fram der. Mm. Men hva med mulighetsrommet da, for oppdrettsnæringen? Hvordan vurderes den i lys av klimaendringen? De gleder seg til CO2-skatt i oppdrettsnæringen, var vel den inntrykket vi fikk. Fordi at det meste klimarelaterte reguleringer vil slå dårligere ut for andre proteinkilder. Det en sånn lavutslippsprotein. Jeg vet ikke om de markedsfører seg med det. Men de jo godt rustet der, og også i forhold til markedspreferanser og hva folk som ønsker mer klimavennlig mat, så jo det et godt produkt. Mm. Men i overgangen til et lavutslippssamfunn, hva slags type risiko, da, nedsiderisiko, det den næringen eventuelt Ja, det som peker seg fram der jo at veldig mange av de kontroversene som eksisterer i dag allerede vil forsterkes, også med mer ekstremvær, mer rømming, ikke spesielt populært. Så har du hele problematikken rundt soja og fôrtilgangen, som kan bli vanskelig, og så det jo disse ganske CO2-intensive transport- og logistikkjedene de har, som et problem. Mm. Anders, du har jo skrevet om kraftsektoren, og kraftsektoren også en annen industri som nyter godt av de naturgitte ressursene vi har her i Norge, og særlig vannressursen og vannkraftdelen. Men i sommer så var det jo litt, begynte vi kanskje å se konturene av også utfordringer for det når det gjelder de fysiske... Ja. Her vil jo variasjonsbredden bli større, da. Ja. Sånn at alle som driver med vannkraft må forholde seg til større variasjonsbredde når det gjelder nedbørstilfang.
Så det og dette vi i gang med, i hvert fall de store selskapene, å vurdere betydelig omfang, kanskje ikke så mye enn de mindre. Så har du da på politikksiden CO2-skatt, som jo en fordel på mange måter, mens da alt som av ny teknologi innenfor mer sånn desentral produksjon av kraft, kan være en trussel. Så det bare sånn smakebiter. Mm. Og dette kan dere lese mer om i rapporten og diskutere fremover på mange måter. Og den og utviklingen på fornybar også utenfor vannkraftsektoren, hva slags betydning kan det ha? Det kjempestor. Og det betyr fordi at når solenergi blir så billig, så gjør det at det konkurrerer ut annen kraftproduksjon, enten den fossil eller fornybar. Ja. Ok, nei, men det var det vi fikk tid til. Vi prøver å holde oss til et skjema som allerede var litt vel ambisiøst. Jeg vil bare si en ting avslutningsvis, og nå har vi fått veldig mye... flere takk har blitt gitt til, til Norsk Klimastiftelse, men jeg også vil gi et stort takk til Maria Jølberg fra The Governance Group, som har på ren dugnadsånd jobbet helt gratis, bidratt kjempemye til denne rapporten, skrevet kapitler, vært med i intervjuer, og gjort en kjempeinnsats. Jeg vet ikke om den beste forretningsmodellen for en konsulent å jobbe gratis, men i hvert fall, vi har hatt nytt veldig godt av det, så tusen takk til dere også. Selv takk. Hensikten med neste bolk i programmet å gi noen eksempler på selskaper som har kommet veldig godt i gang med dette arbeidet. Så vi veldig glade for å ha med oss både Hydro og Equinor i dag. Dere to av de selskaper som vi tenker har kommet aller lengst på dette området per i dag. Først ut, Hille Rød fra Equinor. Ja, det var det. Det overlatte jeg til deg. Tusen takk for det, og takk for muligheten til å komme og snakke om klimarisiko her. Vi jo veldig glad for at vi blant disse 2% av selskapene som har kommet et stykke på vei med TCFD. Vi selvfølgelig ikke i mål likevel. Jeg tenkte å starte litt med Equinors strategi, fordi det vi gjør på klimaområdet, og strategien vår henger faktisk veldig, veldig tett sammen med hvordan vi vurderer klimarisiko, og hvordan vi håndterer klimarisiko. Så for snart 2 år siden lanserte Equinor en ny strategi. Den har 3 strategiske mål. Always safe, high value, low carbon. Og selv om Equinor har jobbet jevnt og trutt med energieffektivisering og klimatiltak i 10 år, så var det likevel en milepæl i klimaarbeidet i selskapet. Fordi her ble dette med klima en veldig tydelig del av selskapets strategi. Og grunnen til det selvfølgelig at vi ser at vi står midt oppe i endringer i energimarkedene, og vi ser at det byr på utfordringer, men også veldig store muligheter. Og vi tror at å være beredt til å håndtere disse utfordringene og mulighetene, det vil gjøre selskapet mer konkurransedyktig på sikt. Fordi på grunn av denne nye strategien, vi har jo også endret navn som også henger sammen, tett sammen med dette, så lanserte vi også det vi kaller klimaveikartet vårt. Og det egentlig en handlingsplan, altså en veldig konkret plan mot 2030 med mål og tiltak. Handler egentlig om 3 ting. Redusere utslippene våre, vokse inn fornybar energi, og så det dette å samarbeide og også være åpne om klimarisiko og klimaavtrykket vårt. Så vi har satt oss som mål. Vi allerede industriledende i dette med karboneffektiv olje- og gassproduksjon. Vi mener at det veldig, veldig viktig å fortsette med. Fordi i alle klimamål så dette med energieffektivitet veldig viktig. Vi mener det fornuftig å alltid starte med seg selv. Så derfor har vi satt et mål om både å redusere CO2-utslippene med 3 millioner tonn innen 2030, men også å forbedre karbonintensiteten for hele porteføljen vår med 20% innen 2030.
Det betyr at dette også handler om hva vi tar inn I porteføljen fremover. Vi har gått ut av oljesand. Vi leter ikke etter tunge olje, for eksempel. Og vi tar dette inn I investeringsbeslutningene våre når vi kjøper og selger nye prosjekter. Så ser vi veldig store muligheter I ny energi. Vi har allerede flere prosjekter innenfor havvind. Vi har også gått inn I sol. Sammen med Scatec Solar, og vi kjøpte også en aksjepost I Scatec Solar I forrige uke. Og vi har sagt at vi antar at ny energi og lavkarbonløsninger kan utgjøre om lag 15-20% av årlige investeringer I 2030. Det kan bli mer, det kan selvfølgelig også bli mindre, men det et forventningsnivå. Så det dette med klimarisiko og åpenhet. Og vi har I flere år drevet med stresstesting av porteføljen vår, og rapportert, mener vi selv, ganske grundig om klimarisiko. Og det å jobbe veldig systematisk med dette, og være veldig åpen om klimarisiko og avtrykk, det mener vi veldig viktig. Fordi vi ser at klimarisiko selvfølgelig veldig relevant for vår bransje, og det mye oppmerksomhet knyttet til dette. Og det rett og slett sånn at det en veldig relevant og vesentlig forretningsrisiko, eller driver av forretningsrisiko, og også muligheter. Når vi snakker om risiko, så det alltid både oppsider og nedsider. Så for oss så dette veldig tett knyttet til det som da på TCFD-språk kalles for transition risk. Vi ser selvfølgelig også på fysisk risiko, men vi ser at dette henger tett sammen med regulatorisk risiko, med markedsrisiko. Og der det også litt av utfordringene med nettopp klimarisiko for oss, fordi det veldig vanskelig å isolere klimaeffekten på markedsrisiko fra andre typer drivere av oljepriser, gasspriser, energipriser og så videre. Så dette noe vi har vurdert I mange år, men som vi har jobbet mer systematisk med de siste årene. Så ser vi at det selvfølgelig også økt etterspørsel etter informasjon fra finansnæringen. For oss startet dette egentlig for noen år siden, og det kanskje derfor vi har kommet et stykke på vei med TCFD også. Vi fikk et aksjonærforslag I 2015 med et litt komplisert navn, Strategic Resilience Post 2035 het det. Det var noe som ledelsen og også generalforsamlingen støttet og vedtok. Men det var da et aksjonærforslag som egentlig inneholdt mye av essensen I TCFD, som gikk på dette at man skulle rapportere om hvilke prestasjonsindikatorer man hadde på klima, hvordan de var linket til avlønning av konsernleder, hvilke mål vi hadde. Og så ble det bedt om at man skulle gjøre en stresstest av hele porteføljen mot det internasjonale energibyråets ulike energiscenarier. Så vi tenkte at ok, det skal vi gjerne prøve på. Hvordan gjør man det? Og da hadde vi litt dialog med investorene som hadde bedt om dette. Det var vel ingen som hadde helt klart for seg hvordan man egentlig gjorde en sånn type stresstest. Vi så på noen selskaper som hadde startet så vidt å gjøre noen sensitivitetsanalyser. Og så vurderte vi hvordan det vi egentlig pleier å gjøre investeringsbeslutninger. Jo, vi analyser, vi bruker nåverdi. Og så brukte vi den analysen vi gjør der til å teste vår egen portefølje mot disse scenariene og utvikle egentlig vår egen metode. Kommer tilbake til den, men det kanskje også litt av grunnen til at vi fikk en litt sånn tjuvstart på TCFD, og kanskje vil si at vi har kommet et stykke på vei. Så vil jeg også trekke frem dette med åpenhet. Det veldig viktig for Equinor. Vi har lang tradisjon for å være litt tidlig ute. Har blant annet vært pioner I vår bransje rundt dette med å rapportere åpent om skattebetalinger, bonusbetalinger, land for landbasis. Det har siden blitt et lovkrav, men der var vi forut for vår tid. Vi mener at det veldig viktig fordi det skaper tillit, og det skaper også god dialog. Og det å være åpen om, som vi hørte tidligere, både hva man god på, men også utfordringer ser vi som veldig, veldig viktig. Så hva har vi gjort? Hvordan tilnærmer vi oss klimarisiko?
Vi har sagt åpent at vi støtter TCFD. Vi har gått inn I noe som heter TCFD Oil and Gas Preparer Forum, sammen med Shell, Total og Eni. Det et forum som har vært veldig, veldig nyttig for oss. Vår hensikt og vår tanke ved å gå inn var at vi ønsket å få dette veldig omfattende TCFD-rammeverket til å bli litt mer konkret, litt mer praktisk anvendbart for vår industri, kunne diskutere hva sensitiv og konfidensiell informasjon som etterspørres, hva mulig å gi av informasjon, hva relevant for brukerne, hvordan kan man gjøre dette på en måte som ikke bare driver veldig voluminøs rapportering, men faktisk adresserer risiko på en fornuftig måte, både for oss og for de som skal lese rapporten. Så der har vi hatt mulighet til både dele gode eksempler og lære av hverandre, og også diskutere med brukere av data. Og I juli lanserte dette forumet en rapport sammen med World Business Council for Sustainable Development. Selv om den omhandler olje- og gasselskapene, så tror jeg det mye nyttig informasjon der, også for andre som skal starte eller har kommet et stykke på vei med implementering av TCFD og jobbing med klimarisiko, blant annet eksempler på dette med styring og risikostyring, så man kan sikkert låne litt inspirasjon derfra. Så har vi også ekstern dialog, og noe av dette har vært gjennom TCFD. Vi har også hatt kontakt med flere av de norske investorene og bankene, Og jeg tror at vi I dag lanserer et case study sammen med Storebrand og UNPRI, hvor Storebrand, altså vi viser hvordan vi har svart på TCFD, og Storebrand sier litt om hvordan de vurderer denne informasjonen. Så flere eksempler på at vi også opptatt av å høre om hvordan informasjonen brukes, for vi ser jo en del eksempler på at det ofte etterspørres mye informasjon, og så man kanskje ikke helt sikker på hvordan denne informasjonen skal brukes. Vi veldig opptatt av at dette skal være nyttig. Så har vi også den fordelen, vil jeg si, I den sammenheng, at vi har drevet med scenarioanalyse I mange, mange år, lenge før klimarisiko og TCFD kom så høyt på agendaen. Det henger igjen sammen med at klimarisiko for oss en side av markedsrisiko, men vi har Equinor Energy Perspectives, en rapport som gis ut I juni hvert år, der man ser på energimarkedene og også hvordan klima spiller inn på dette. Så det også veldig nyttig, fordi det bidrar til risikoforståelse og også med på å påvirke vår strategiske respons. Så har vi også jobbet veldig mye med å integrere dette med klimarisiko I risikostyring og styringsmodeller I selskapet. For oss har det vært veldig viktig å jobbe på tvers av selskapet. Det vår bærekraftsavdeling som har ledet dette arbeidet. Men her har jo særlig samarbeidet med CFO-området, altså finans og regnskap, vært helt sentralt. Og også samarbeidet med de som driver med markedsanalyse og scenarioanalyse. Så vi har jobbet med investeringskriterier, karbonpriser. Vi har sett på hvordan man kan integrere risikotenkningen inn i total risikoarbeidet vårt. Det ikke så enkelt, for tidshorisonten her veldig mye lengre enn det vi ellers vant til, men vi mener vi har kommet et godt stykke på vei også der. Når det gjelder dette med stresstesting, så har vi gjort dette på en veldig kvantitativ måte. Jeg skal ikke gå veldig inn I detalj på resultatene her, men vi har rett og slett tatt IEA-scenariene, byttet ut våre egne forutsetninger, det vi har I våre investeringsanalyser om karbonpris, oljepris, gasspris, og puttet inn de ulike tallene fra IEA-scenariene. De åpent tilgjengelige. Og da ser man naturligvis at du får ulik påvirkning på porteføljen, på nåverdi. I det store det hele så ser vi at porteføljen vår veldig, veldig robust, og det tror vi har veldig mye med, at vi blant annet vurderer og bruker $50 karbonpris som en intern pris I alle investeringsanalyser. Så for oss dette kvantitative, det har vært med å modne tenkningen, men det veldig viktig for oss å si at dette noe vi gjør for å modne tenkningen vår, men det ikke noe fasitsvar, for scenarier noe helt annet enn fremskrivninger, og det det veldig viktig å være klar over.
bara sån avslutningsvis vill jag säga att vår erfaring med klimarisikoarbete och TCFD det är att det kanske är lättast att starta med detta med governance alltså god styrning och risikoledelse. Och att det har fått integrerat I arbetet med risikovärderingar är helt centralt. Så tror vi det är viktigt att detta med scenarier, det är väldigt väldigt nyttigt för att stimulera till förståelsen av klimarisiko, men att man kanske inte rotar sig helt bort I att pröva att finna ett facitsvar med två streker under svaret. För här tror jag ingen det är ingen som har svaret, men det handlar egentligen om att få bevissthet och en god dialog I sällskapet och inte minst med toppledelsen. Så till slut, vi menar ju att klimarisikoarbete det gör oss mer robusta och gör oss förberedda på framtiden. Vi ser också att vi har helt säkert inte kommit I mål, men vi har kommit ett stycke på väg och vi får också positiv omtale I flera rapporter och bland annat då Marias arbete nu också I förra vecka kom vi bäst ut I vår industri I en CDP-analys om hur man är förberett på energy transition. Så med det så säger jag tack för mig. Tusen takk, Hille. Da beveger vi oss over I en annen bransje, og Hydro. Jostein Sørede, velkommen hit. Vi gleder oss til å høre hvordan dere har jobbet I deres klimariskoarbeid. Takk skal du ha, og takk for invitasjonen til å komme. Jeg synes jo det hyggelig å bli nevnt som en leder på området. Vi føler jo at vi akkurat har startet og har langt igjen, så sånn sett så... Det jo godt å si at vi likevel langt fremme. Jeg tenkte det var greit før jeg starter bare si to ord om Hydro. Det ikke sikkert alle kjenner Hydro så godt. Det til og med, det hender vi møter påstander om at Hydro ble jo kjøpt opp av Statoil I 2007. Vår olje- og gassvirksomhet ble riktig nok fusjonert den gang Statoil I 2007, men vi lever I beste velgående og nå et helintegrert aluminiumselskap med 35 000 ansatte og virksomhet over hele verden. Så det kan være greit å bare... ha I bakhodet. Og hvorfor klima og klimaproblematikk viktig for oss? Jo, det nettopp fordi aluminium som vi da produserer energiintensivt. Og det betyr at fotavtrykket vårt potensielt høyt. Det betyr også at vi eksponert for klimarisiko. Samtidig så mener vi at vi leverer produkter inn I bransjer som hvor våre produkter faktisk bidrar til klimabesparelse når det gjelder klimagassutslipp. Så vi har liksom hele bildet, både risiko- og mulighetsbildet. Så det jeg tenkte å snakke om I dag, det litt hvorfor gjør vi dette. Vi har hørt mye snakk om rapportering og investorenes interesse I dette, men det litt bredere bilde enn som så. Tenkte også vise litt sånn praktisk hvordan vi nærmer oss dette her, hvordan vi jobber med det, hvordan vi organiserte oss, og ikke minst også noen av resultatene vi kom fram til, I hvert fall skrape litt I overflaten der, på en del risikofaktorer. Men bakgrunn, hvorfor gjorde vi dette her? Vi hørte Equinor snakke om sin klimastrategi, og vi har en klimastrategi I Hydro fra 2013 som sier at vi skal være karbonnøytrale I 2020 I et livsløpsperspektiv, og det betyr at vi ser ikke dette som en nullutslippssituasjon, men en situasjon hvor vårt materiale, hvor vi har en balanse mellom utslippene knyttet til å produsere våre produkter og bruksfasefordelene ved å bruke våre produkter I en bruksfase. Dette en strategi som har... blitt utfordret både av kunder og myndigheter og NGO-er, men som har stått seg ganske godt og ført til at vi har gjort en hel rekke gode beslutninger. Men det klart 2020 det I praksis ja, neste år. Og det betyr at vi må begynne å se videre enn det. Hva etter 2020? Og vi begynner nå å se mot 2030 og ser at vi må ta inn mange flere faktorer inn I dette klimastrategiarbeidet. Men så det selvfølgelig forventningene som vi har vært inne på. Våre eiere, vårt styre opptatt av dette her. Hva Hydros klimarisiko? Investorer, analytikere, NGO-er, grønne organisasjoner, men også kunder begynner å se på dette. De vil ha grønne produkter. De vet ikke nødvendigvis hva det betyr selv, men det det de vil ha. Og så har vi selvfølgelig TCFD som en del av dette her. Så det en helt klar forventning om at vi må ha en bedre forståelse, vi må ha en god forståelse av klimarisiko, og ikke minst også mulighetene.
Men kanskje enda viktigere jo nettopp dette som går på kompetanse internt. Altså vi nødt til å ikke bare, det ikke bare på grunn av eksternt press vi gjør dette her. Vi ser at vi nødt til å håndtere dette internt. Vi nødt til å ha en forståelse og en kompetanse internt. Nettopp for å være robuste i en fremtid hvor vi tror at klimautfordringen vil bli mer krevende. Og kompetanse på en måte nøkkelordet, for det klart man møter figurer som dette her, man snakker om 2-graders-scenario, man snakker om Parisavtalen, man snakker om business as usual, og det jo mange, hva betyr dette her? Dette bare et eksempel på mange ulike scenarier. Og Parisavtalen snakker jo om 1,5-2 grader, men hvis man ser på de tiltakene som frivillige tiltakene som rapporterer inn, så snakker vi om et 3-4 grader-scenario, så det jo også en del av på en måte Paris-bildet. Men så ser vi at gjør vi ingenting, så ender vi kanskje på mer enn 6 grader. Så det liksom, vi må ha brukt mye tid på å forstå hva det klimascenarier, og hva det de betyr. Og ikke minst, hva det som skal bidra inn i en 1,5 graders scenario? Da? Hva det, ikke sant? Det snakk om kraftproduksjon, det snakk om endringer i markeder, det snakk om at vi selv må bidra gjennom våre prosesser. Det snakk om avskoging, det landbruk, bygg og så videre. Dette viktige ting som verden må ta tak i for å nå 1,5 graders målet. Og hvis vi da prøver å se... Vår analyse jo nettopp å prøve å analysere hvordan påvirker dette oss, ikke sant? De store globale tiltakene. Og vi ser at mesteparten av dette påvirker oss, enten det gjennom verdikjeden, altså enten på materialene vi kjøper, gjennom energien vi bruker, gjennom markedene vi leverer til, og ikke minst hvordan vi oppfører oss selv. Så gjennom hele verdikjeden vår så vi påvirket av dette her. Og da vi jo nødt til å prøve å forstå dette her godt. Og det, vi har jo vært inne, jeg skal ikke bruke mye tid på dette, men det man snakker jo om disse fem risikoene. Man egentlig har fysisk risiko, som det som på en måte veldig intuitivt enkelt å forstå, nemlig mer regn, høyere temperaturer, mer ekstremvær og så videre. Men ikke minst dette som går på det regulatoriske, hvordan myndigheter vil sette rammer for oss. Dette med teknologi, er vår teknologi robust til å møte den utfordringen og de kravene vi vil få i fremtiden? Hva med markedene våre, hvordan vil de agere, både i forhold til våre konkurrenter i aluminiumsindustrien, men ikke minst konkurrerende materialer og så videre? Og så har du dette med omdømme selvfølgelig, som på en måte ligger litt under hele veien. Hvis man ikke håndterer disse tingene riktig, så kan man få en betydelig omdømmerisiko. Så dette det vi har prøvd å se på, og det har jo vært en ganske stor materie å dykke inn i. Og vi har jo forsøkt å se på dette i ulike scenarier, ikke sant? Vi har dette 1,5-2 graders scenario, Paris-målet, så har vi dette 3-4 graders scenario, som egentlig der vi på vei i dag. Og så ser vi på kanskje mer mot et 6-8 graders scenario, hvis vi ikke gjør noe. Og så spørsmålet, hvordan spiller dette inn? Jo, når det gjelder fysisk risiko, så har vi jo sett på to ting, to scenarier, strengt at vi kunne valgt mange, men man må gjøre noen utvalg. Vi har sett på scenariet 3-4 grader, hvor vi på vei nå, og så har vi forsøkt å stressteste dette litt opp mot en 6-8 graders scenarie. Vi kunne sett på det i et 1,5-2 graders scenarie også, men da har vi på en måte løst mye av problemene, og ekstremværet vil ikke være så ekstremt, så vi gjorde et valg der. Men når det gjelder disse såkalte overgangsrisikoene, så jo bildet noe annet. I et 6-8 graders scenarie, så ja, da blir det ingen overgangsrisiko, for ting går som det går. Men der jo et 1,5-2 grader scenario mer ekstremt. Så det det vi har prøvd å analysere. Og hvordan har vi organisert oss her? Altså vi var veldig tydelige på det helt fra starten av, at dette viktig for oss. Vi må bygge kompetanse internt. Vi må eie prosessen. Noen kjenner jeg, Lars-Erik Ler, og ser navnet sitt på skjermen her. Det var en litt annen rolle. Men vi var veldig opptatt av at vi måtte bygge opp kompetansen vår internt. Vi leide inn hjelp fra DNV GL til å hjelpe oss i prosessen, i forhold til å drive prosessen fremover, i forhold til metodikk, og ikke minst i forhold til modellering av fysisk risiko. Men vi var veldig klare på at vi måtte eie på en måte prosessen og resultatene og utvikle kompetansen internt. Så det var en ganske nyttig prosess. Vi så også, ja, du ser disse såkalte work streams her nede, vi så at
disse forskjellige risikoene på mange måter veldig forskjellige. Det veldig forskjellige type kompetanse som må inn I arbeidet med å forstå dette her. Det kan være finans, det kan være miljøfolkene våre, det kan være forsikringsfolkene våre. Derfor måtte vi sette opp disse arbeidsstrømmene for å på en måte adressere disse risikoene I litt forskjellig grad, eller litt forskjellig måte. Så bare si litt om hva vi har gjort. Vi har jo sett på disse fysiske risiko. Vi så på en hel rekke ulike fysiske risikoer som DNV GL modellerte for oss. Alt fra snøskred, jordskred, flom, vind, tørke og så videre. Dette har vi gjort for alle våre produksjonssteder. Vi kjøpte et selskap med 22 000 ansatte I fjor og 100 siter. Vi har ikke helt I havn der enda. Men for alle de store produksjonsstedene våre så gjorde vi denne modelleringen. Men modellering jo bare en modell. Det gir et resultat, men det ga et veldig godt diskusjonsunderlag for å gå til våre fabrikksteder og spørre, dette det riktige risikobildet? Det dette dere opplever I hverdagen? Og har dere tiltak som ment for å møte dette her? Og konklusjonene der var jo egentlig ganske gode. Jo da, vi klar over situasjonen, vi har opplevd dette her, vi har tiltak. Men så jo nettopp denne modelleringen har jo også gitt oss noen perspektiver fremover. Ting blir verre, det blir mer ekstremt. Og hvordan tiltakene vi da har I dag I forhold til det? Og det den diskusjonen vi har. Når det gjelder dette med overgangsrisiko, så tenkte jeg bare å ta med noen eksempler på ting vi har sett på, som viktig for oss. Dette går spesielt på det regulatoriske, altså dette med asymmetrisk CO2-pris. Vi jo et internasjonalt selskap, men vi har jo en veldig tung industri. Mye av utslippene våre skjer I Europa, hvor vi underlagt et kvotehandelsregime og en kvotepris og en strømpris, som inkluderer høye CO2-kostnader. Det jo en ulempe når prisen settes globalt og kostnadene settes lokalt. Vi jo godt posisjonert. Vi har over 70% vannkraftbasert produksjon, så vi et lavt fotavtrykk, så vi vil jo veldig gjerne se en global CO2-pris. Det vil styrke oss I forhold til våre konkurrenter som opererer I Midtøsten, Asia og Amerika og Australia, som ikke har den CO2-kostnaden som vi må ta. Vi tror likevel, og vi har investert massivt I Norge for å kunne drive produksjon med vannkraft. Så dette en sånn regulatorisk utfordring for oss. Hvordan kommer dette bildet til å se ut? I et 2-gradersmål så vil vi forvente større grad av symmetri, men sånn det ser ut I dag så har vi en veldig asymmetrisk situasjon, og det krevende. Rent økonomisk. Så har vi prøvd å se litt på teknologisiden, og dette egentlig bare en graf fra det internasjonale energibyrået som sier noe om hvor mye må utslippene fra industrisektoren ned frem mot 2050. 2060 står det her. Og det sier jo at I et 2-graders-scenario så må vi mer enn 50% ned I forhold til de tiltakene som ble beskrevet inn mot Parisavtalen. Men I et under 2-graders-scenario må egentlig utslippene fra industrisektoren generelt sett ned med 75%. Og det ganske dramatisk. Og hvis vi da ser på vår teknologi, smelterteknologi, så vi beveger oss langt under teoretisk minimum. Og hvordan skal vi møte det kravet? Og vi ser at Internasjonale energibyrået, de forventer at vi skal implementere nullutslippsteknologi fullt ut innen 2060. Det kan høres lenge ut, men hvis man tenker investeringen, vi har et pilotanlegg på Karmøy nå som koster 4,5 milliarder å sette opp. Det klart dette store investeringer, så det å rulle, for det første utvikle ny teknologi som per I dag ikke eksisterer, og så rulle dette ut, en massiv utfordring. Så det ting vi må adressere og analysere. Hvis vi ser for eksempel på markedssiden vår, dette grafer som viser utvikling I transportsektoren. Begynner å bli dårlig med de her, det greit.
Og den viser at, at til høyre 3-4 graders scenario, hvor fossile biler vil, vil ha en være en betydelig andel, gitt I grønt her av en eller annen grunn. Men vi ser et 2 graders scenario, et under 2 graders scenario, så det et stort skifte mot elbil og nyere biler. Dette betyr at markedene våre endrer seg. Vi leverer mye aluminium I dag til motorblokker og, og støpe, såkalt støpelegeringer. Dette vil endre seg. Nå det batteriteknologi og en annen... Det, det fremdeles plass for aluminium, men vi må utvikle vi klarer oss sammen med, med dette. Jeg skal ta, ha to slides igjen, jeg skal gå veldig kjapt. Det siste går på dette med omdømme, og dere har sikkert lest at vi har en situasjon I Brasil som relativt krevende, og det speiles jo litt I denne titlen I The Guardian, Pollution, Illness, Threats and Murder, står det bak der. Is this Amazon factory the link? Og vi kan ha et eget seminar om situasjonen I Brasil. Vi har jo dokumentert at det ikke har skjedd noe som riktig der, men det en utfordrende situasjon som viser bare at når dette var jo et klimarelatert event, ikke sant? Det var en sånn 100-års nedbør som, som gjorde at vi fikk en ekstrem situasjon. Og hvis vi ikke klarer å håndtere dette på en god måte, så dette konsekvensen. Vi, vi 6000 nyhetsartikler mellom februar og juni, 25% reduksjon I aksjeprisen. Ikke sant? Så, så dette, dette krevende hvis ikke håndterer det ordentlig. Si helt avslutningsvis litt hvordan vi jobber videre fremover her. Vi har snakket om fysisk risiko og, og overgangsrisiko, og de veldig forskjellige. Fordi et fysisk risiko det kan man til en viss grad investere seg ut av, I den forstand vi kan ikke påvirke nødvendigvis den fysiske risikoen, men vi kan kjøpe oss tiltak, vi kan flytte fabrikker, vi kan gjøre, vi har, mye ligger hos oss, vi kan påvirke det. Og, og vi jobber nå med å få dette inn I beslutningsprosessene våre, inn I den, den årlige risikovurderingen, sånn at vi skal håndtere dette på en god måte. Når det gjelder overgangsrisiko, så jo dette mye mer krevende, for der har vi mindre påvirkningskraft. Men det vi ser at vi, vi må se på, på dette her I vår, som jeg nevnte innledningsvis, vi jobber nå med en ny klimastrategi. Vi må bake dette inn I dette arbeidet. Og vi ser at, at neste klimastrategi, som vi nå håper å lansere neste år, må inneholde elementer av sourcing, altså hvordan vi kjøper råvarene våre. Det må ha et teknologistrategielement. Vi må se på produkter og markeder, og vi må også se på resirkuleringsbiten. Så Vi, klimastrategi ikke noe som kan være noe på siden. Det må være en integrert del I veldig mye av det strategiske arbeidet vi har. Det var I hvert fall nesten på tiden. Tusen takk. Tusen takk, Jostein. Vi samler opp spørsmål til alle innlederne på slutten, så hold de. Stortinget kaller, så vi gjør en liten endring I rekkefølge på programmet og inviterer opp Anne Hjortveit fra Norsk Klimastiftelse og Kari Elisabeth Kaske for en samtale om hvordan Stortinget bør følge opp arbeidet med klimarisiko. Da vi fant ut at vi måtte en bitte liten tur innom politikken før vi går videre på det finansielle og på børsen og så videre. Men Kari Elisabeth Kaske, den 14. desember så legger jo Martin Skanke frem sin rapport. Det har jo vært et ekspertutvalg på gang for å vurdere statens klimarisiko. Men hvilke forventninger har dere på Stortinget til dette arbeidet? Det spørsmålet tror jeg du vil få ulike svar på Stortinget. Og jeg har I hvert fall et håp om at det kan bidra til at vi både får økt kunnskap og mer diskusjon om klimarisiko som, som en tematikk. Fordi når jeg hører på de innledningene som, som har vært så langt, så det veldig klart for meg I alle fall at erkjennelsen av klimarisiko, forståelsen av hva det mye mer til stede I næringslivet enn det I politikken I dag. At veldig, veldig ofte når klimarisiko blir løftet som et tema, så, så blir det snakk om at vi skal kutte utslipp. Så, så hele forståelsen av hva klimarisiko og at det noe som vi nødt til å ta høyde for nå I egentlig alt vi gjør, ganske mangelfull, vil jeg si. Men det ganske skummelt, for staten har jo virkelig stor klimarisiko I hele sin portefølje. Ikke sant? Absolutt, og det jeg satt og tenkte på gjennom alle de ulike beslutningene som vi tar, alt fra det som ligger I finanskomiteen der jeg sitter med, at vi har ansvaret for å se på finansmarkedene, til, til oljefondet og forvaltningen av det, til, til statsbudsjettet, men også innenfor andre komiteer med industripolitikk og hva det måtte være. Alt vil jo egentlig påvirkes av klimarisiko. Så jeg tror jo det blir viktig å
I forlengelsen av det som kommer ifra klimarisikoutvalget, som der tanken at du skal få et sett med verktøy egentlig for å kunne vurdere klimarisikoen I norsk økonomi, så får vi se hva som blir sluttresultatet av det, men I hvert fall at det kan starte en diskusjon, og kanskje man kan få en systematikk I rapportering på klimarisiko, I alle fall I statsbudsjett, men også I de andre mer sånn helt åpenbare delene av de politiske sakene som vi behandler. Da. Mm. Men jeg tenker også på dette, vi hørte jo de store selskapene her fortelle om hvor langt de kommet, og man kan jo bare misunne de, hva skal jeg si, alle de ressursene de har, ja. Som gjør at de kan sette av mye tid og masse folk til å grave seg ned I detaljer og vurdere de fra veldig mange forskjellige vinkler da. Mm. Men det kan jo ikke de små selskapene. Hvordan tenker du at staten også kan kanskje hjelpe de på gang med noen krav eller retningslinjer? Ja, det tror jeg kjempeviktig, og jeg tar veldig med meg det som en tydelig anbefaling I rapporten også, som jeg leser, at man trenger en ny, egentlig en liksom eksplisitt formulering og en eksplisitt paragraf her. Så det klart at en av de tingene som vi ofte diskuterer, der du vil se det stor politisk uenighet på Stortinget, jo hvor mye krav skal vi ha om næringslivet på rapportering. Det jo noe som vi har diskutert mye bare det siste året, og det å få liksom forståelse av at her det faktisk behov for noen krav, men også noen veiledere og noen sånn, ja, en tydeliggjøring av hva det man ønsker at det rapporteres på, og hvorfor det må gjøres, tror jeg blir viktig. Og klare å liksom få den forståelsen og erkjennelsen at dette ikke handler om liksom, å kutte utslipp. Så det har vært en diskusjon også I forlengelsen av Dagens Næringsliv sine ledere om hvordan vi kan, ja, de har som forslag til 10 tiltak vi kan gjøre for å kutte utslipp I Norge, og et av de var å gi Finanstilsynet egentlig et mandat og en oppgave om å følge opp og følge med på klimarisiko I finansmarkedet. Jeg tror det kjempelurt og viktig at vi har den forventningen til Finanstilsynet, men da var Finanstilsynet sitt svar om at vi har jo ikke noen klimapolitiske verktøy. Vi skal jo ikke kutte utslipp. Og det synes jeg sier veldig, veldig godt noe med mangel på forståelse, så vi trenger å øke kunnskapsnivået på det også. Da. Mm. Men hvordan håper du, eller vil du kreve at regjeringen skal følge opp dette arbeidet? For det må jo komme noen initiativ derfra også etter hvert. Det som ofte skjer jo at sånne rapporter blir liggende litt vel lenge I en skuff. Ja, og derfor så trenger vi, tror jeg, mye debatt I forbindelse med at det arbeidet kommer fra klimarisikoutvalget. Vi vet jo enda ikke hva det som kommer der. Jeg har jo store forhåpninger, men jeg håper det blir godt nok til at vi allerede da kan se sånn, ja, men dette det vi nå bør veta av forventninger og på en måte, kanskje vi allerede kan gå på og få på plass en sånn type paragraf da, I forlengelsen av det hvis arbeidet som ligger der godt nok, så tror jeg til å ha klare forventninger om at man I statsbudsjettet både skal ha klimabudsjett, men også rapportering på klimarisiko for norsk økonomi som sånn, at det ligger inne standard I finansmarkedsmeldingen, ikke sant? I dag rapporterer jo på finansiell risiko med forbrukslån for eksempel. Klimarisiko bør jo være en del av det også som ligger inne der. Oljefondet, der ligger det allerede litt faktisk, I stortingsmeldingen på oljefondet, så det å videreutvikle det også, og tenke egentlig ha en forventning at I alle sånne meldinger der du behandler områder av norsk økonomi men også norsk næringsliv, så bør klimarisiko være integrert. Så da får man gjøre hva man kan for å få den saken opp og frem litt mer, også politisk og den 14. Så kommer Martin Skanke med sitt utvalgsresultat, og den 18. Det må jeg få lov til å reklamere for her, den 18. Desember så har Klimastiftelsen, Finans Norge og Finansforbundet og tilhørende herligheter et arrangement på Mesh der vi skal diskutere dette, så da får vi bare holde fanen høyt. Det bra. Takk. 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 Vi har jo nå gjentatte ganger snakket om klimarisiko, altså dette handler jo om forretningsstrategien, hvor godt rustet selskapet og de fremtidige planene for å møte klimaendringene. Dette bør inn I bevisstheten hos toppledelsen og også I styret. Derfor vi så heldige nå til å ha Liv Monica Stubholt med oss, som skal dele sine refleksjoner om klimarisiko fra et styreperspektiv. Takk til deg. Gode publikum, dette jo en refleksjon av noe som må inn I det strategiske arbeidet styret gjør. Og det jeg har tenkt å dele med dere I dag noen tverrgående erfaringer fra vår rådgivning og for selskapet som arbeider med dette, der vi rådgir om den juridiske dimensjonen av klimastrategi. Og det for å fange opp hva som
blir sagt om variasjonsbredden, som et godt Anders Bjartnes ord. Der det stor variasjonsbredde fra de små selskaper til de store selskaper. Og det viktig å prøve å utøve en form for disiplin i tenkningen. Hvor begynner man? For det veldig mange styrer starter med all for åpen, all for stor agenda og ender opp med et litt rotete bilde av store og små ting. Så det jeg har tenkt å gjøre å stjele et konsept fra HMS-arbeidet i industrien, som litt aggregert Stop, Think, Act. Det kortversjonen av alt HMS-arbeid. Stopp opp hvis du ser noe som ser skummelt ut. Tenk deg godt igjennom før du agerer, men så må du agere. Så Stop, Think, Act oppdraget til styret når det gjelder klimarisiko. Og da de nødt til å tenke på dette som har vært godt eksemplifisert fra industry leaders som Equinor og Norsk Hydro at man ser på hvordan klimaendringer påvirker og vil påvirke virksomhetens styrke, svakheter og konkurranseforhold. For dette terrenget man orienterer seg i. Hva vi flinke på? Hva må vi bli bedre på? Hva utfordringene våre? Og hvordan orienterer vi oss i terrenget? Dette styret vant til å gjøre. Hva får vi til? Hva får vi ikke til? Hva gjør konkurrentene? Men det neste punktet på sliden ikke alle like gode på. Og det hvilke forventninger møter vi? Og hvilke interessenter har vi? Fordi før var det lurt å gjøre dette, et interessentkart, en forståelse av forventningene. Nå, mine damer og herrer, det helt nødvendig, og miljø- og klimadagsorden har gjort det helt synlig. Og det illustrerende at de forutgående talere har alle referert til forventninger og til dels også nye samarbeidspartnere. Og da har jeg lyst til å også minne om at for styret handler dette i noen grad også om selvdisciplin. Og det kan høres kontraintuitivt ut. Fordi et styre, når de får en utfordring, har i dag det instinkt å styrte på saken og ville løse den. Men et styre skal være strategisk, skal veilede, skal føre tilsyn med virksomheten, men de skal ikke drive den operative virksomheten. Og det jeg ser, at enkelte styrer glemmer grensesnittet mellom styrearbeidet og det operative når man kommer på klimasaken og begynner å foreslå masse konkrete tiltak parallelt med eller i stedet for kartlegging og analyse. Og en lite innslag av den selvdisciplinen, det noen gang at det behov for at styret gjør det styret god på, og administrasjon, virksomhet, fagledere gjør det de god på, så det på klimaspørsmålet. Og dette med scenarier ble jo nevnt av tidligere talere. Jeg tror det viktig. Det kan også små virksomheter gjøre etter beste evne. Ja vel, det blir kanskje ikke sårbarhetsanalyser som møter McKinsey-krav, men det går an ved workshops i organisasjonen, og ved gjerne en strategisk seminar med styret og prøve å tenke gjennom alternativer. Og det utløser også en bedre forståelse av hvordan kan styret gjøre sin beste jobb. Og så det viktig, og der var Equinor tydelig, det forretningsmuligheter som en del av bildet, og det bidrar til å sørge for at man holder seg forretningsnært i analysen av klimaspørsmålet. Så det utfordringer, og det muligheter, og det minner om at den gode strategiske konklusjonen i styret, ja, den tar utgangspunkt i det virksomhetsnære. Man må ta utgangspunkt i hva kan denne virksomheten? KLP kan investere.
Norsk Hydro leverer verdens beste metall, verdens letteste metall, og Equinor kan vise vei hvordan man kan være god I olje og gass og fornybar energi. Og da blir det også mulig å mobilisere alle all kompetanse I virksomheten når klimasaken drøftes virksomhetsnært. Og det betyr at jeg mener jo at det for eksempel fint å kjøpe klimakvoter som skal kompensere for virksomhetens reisevirksomhet, men det har ikke mye med strategi å gjøre. Det en kompensasjon og bidrar ikke til å sette scenen for klima. Det må være eierstyring, det må være måling, og det må være insentiver. Veldig nyttig å se hvordan det knytter seg opp til også kompensasjon, KPI-er for ledelse og så videre. Dette jo opplest og vedtatt. Det som måles, det eksisterer og det realiseres. Og så det politikk og regelutvikling. Der tror jeg mange virksomheter gradvis nødt til å bli mer aktive. Fordi det kommer opp forslag I politikken som tidvis også kan være litt fragmentert, som det lurt å være tidlig ute og adressere, da gjerne gjennom næringsvirksomhet, men tidvis også klokt å være den individuelle røst. Vi I Equinor, vi I Hydro, vi I KLP mener dette for å supplere og synliggjøre. Jeg skal nevne to eksempler. Et som jeg ikke har jobbet med, men har bare hørt om, og et som jeg har jobbet med for Fortum Oslo Varme. Og hvordan blir da en sånn analyse I styret realisert? Altså BNP Paris, de begynte nederst uttrekk fra kull, oljesand, akkurat sånn som Sverre Thornes pekte på. Men så begynte de å si, ok, hva vil vi ikke gjøre, til hva vil vi gjøre? Det også det I KLP. Og grønne obligasjoner, grønne lån og positive indikatorer og lån eksempler på det. Og jeg skal kommentere positive indikatorer og lån, for de to andre forklarer litt seg selv. Men det superinteressant. Da gir de lån for at virksomheten skal investere I tiltak som reduserer utslipp fra den virksomheten som låner pengene. Og når de kan dokumentere at det har fått en effekt, så får de lavere rente. Altså det koster mindre å låne de pengene, og det blir en belønning, det blir et insentiv fra virksomhetens side. Dette noe som de I BNP Paris gjør fordi de også da kan svare ut til sine interessenter. Dette gjør vi, vi bidrar, og de gjør det fordi de sier det øker muligheten og sikkerheten for at pengene blir tilbakebetalt for en virksomhet med lavere CO2-utslipp, for bedre rating og bedre økonomi. Så det en vinn-vinn. Det andre eksempelet, det jeg har lyst til å nevne, det Fortum. Fortum Oslo Varme jobber hjemme, jeg styreleder der. Men Fortum, som morselskapet, har I fellesforetak med Oslo kommune, har omdannet seg fra å være et kull- og atomkraftselskap til et selskap som vil være en del av løsningen. Så de har lagt seg veldig langt frem på, transformert seg selv, og har da identifisert fire ting. Urbane løsninger, City Solutions, vi vil være en del av å få det urbane miljøet til å bli bærekraftig. De en av de største I Norge på ladestasjoner på elbiler. De opptatt av forbrenningsanlegg for å få bort avfallsdeponier, og de har ett av to store prosjekter på karbonfangst. De har også gått veldig langt I å forandre seg selv, kanskje ikke helt fra gummistøvler til mobiltelefoner, men I kjent finsk stil, gått veldig langt. Jeg avslutter med å si stop, think, act. Og det viktigste for styret, det think, og det viktigste for styret, det å gjøre det I et tett samarbeid med god forståelse av rollefordeling mellom styre og administrasjon og I et tett samarbeid med gamle og nye samarbeidspartnere. Takk. Takk. Takk til deg, Limonika. Du kan gjerne bli der oppe på scenen, og så vil jeg invitere andre, dere øvrige innledere på scenen også.
Og til dere I salen, nå endelig får dere sjansen til å stille spørsmål. Ja, vær så god, reis deg opp, og så tror jeg vi alle hører. Hvis jeg kan kort begynne, så jo begrepet veldig viktig her, det har du rett I. Og tradisjonelt og rent ordtolking, så jo compliance etterlevelse av lover og regler. Jeg opplever at compliance-begrepet I dag har tatt opp I seg veldig mye mer, og betyr nettopp denne ekstra dimensjonen som du etterlyser. Og det derfor vi ser at de virksomheter vi rådgir, de kommer nettopp når de vet at de etterlever regelverket og står med spørsmål I styret. Hva mer kan, bør og skal vi gjøre? Og da du over I det strategiske arbeidet, der du må definere I kortversjon din rolle I den store fellesoppgaven om å adressere et globalt problem. Hvis jeg kan si litt om fysisk risiko som kom opp her, så det selvfølgelig også noe vi ser på som relevant for olje- og gass. Takk skal du ha, oss olje- og gassbransjen. Men dette var noe vi diskuterte også veldig mye I dette Preparer-forum med Enig Total og Shell. Og alle hadde gjort mye av de samme analysene og vurderingene, og vi ser særlig for selskaper som har veldig mye offshore-virksomhet, så dette med å vurdere altså havstigning, endring I havstrømmer og så videre, såkalte sånne met-ocean-data og analyser, det noe som veldig integrert I sikkerhetsarbeidet faktisk, og tenke på tusenårsbølger og worst case. Så vår vurdering faktisk at den bransjen sånn sett kanskje bedre skodd enn mange andre industrier, særlig til havs. Og et veldig sånn konkret eksempel når vi bygde ut Johan Sverdrup, så tok vi høyde for mulig 1 meter havstigning, og la på ekstra, altså det vi kaller air gap, som avstanden mellom havnivå og plattformdekket, 1 meter ekstra stål. Men det ikke det som velter budsjettene for olje- og gassbransjen. Det selvfølgelig en relevant kostnad, men I form av, altså når det gjelder det vesentlige, så det ingen av oss som ser at det vi klarer å vurdere på det fysiske har den samme mulige påvirkningen som det markedsmessige enda. Men dette tar selvfølgelig inn I prosjektvurderinger. Vi tar et spørsmål fra salen til. Vær så god. Så etterpå skal Anja Hjorteveit få ta siste spørsmål. Takk. Anja Bakken-Vise leder av Framtiden I våre hender, Norges største miljø- og solidaritetsorganisasjon. Og det har vært fantastisk spennende å høre på I dag. Takk for det. Og fra et NGO-perspektiv så det ikke noen tvil om at begrepet, altså hvordan man jobber med klimarisiko, vil være en spydspiss, tror vi, inn I klimaarbeidet og for å virkelig få omstilling I næringslivet. Det jeg gjerne kunne tenke meg å ha hørt fra både fra et selskapsperspektiv, men også mer sånn investor, så det kanskje Governance Group eller KRP har lyst til å si noe, hva dere tenker om
både krav til rapportering, men også standardisering av rapportering. Altså jeg ser for meg at det her kan bli ekstremt omfattende, det kan være veldig mange ulike måter å gjøre det på. Hva en ideell vei videre? Og da også fordi at vi så tidlig I klimarisikoarbeidet, så kan man kanskje jobbe for å gå sammen og få på plass standardiserte Ja, skal jeg gi meg et forsøk på det overordnede svaret der? Jeg tenker at erfaringsmessig da, så gir ikke frivillig rapportering så veldig standardisert og nyttig informasjon. Ergo blir det mindre nyttig også å bruke for finansbransjen, bankforsikring og så videre, å forstå og tolke tallene som kommer fra selskapene. Så det går bort mye arbeid og gir egentlig ganske lite verdi. Så jeg tenker at vi må nok ha en eller annen form for konkret krav for at det skal gi noe nyttig vurdering. Men jeg synes fortsatt at de 11 punktene som ligger I TCFD en veldig sånn nyttig egenmedisin for virksomhetene I forhold til bedre risikoforståelse og risikohåndtering, som jo en viktig sak I seg selv. Men at de 11 punktene ikke noe måte som finans kan putte inn I sin kalkulator og så forstå det videre. Så det et langt arbeid fra begge sider, både fra selskapene, hva skal de rapportere opp, og fra finanssiden, hvordan skal vi bruke disse dataene. Det lenge før de to punktene møtes sånn som det nå. Men skal vi komme dit, så må vi jo starte et sted, og da de 11 punktene definitivt det mest etablerte og fornuftige rammeverket. Foreslår at Liv Monica, eller vil du fra Equinor svare, at en av dere svarer veldig kort, og så har vi to spørsmål til før vi avslutter. Ja, kan svare veldig kort fra vår side. Vi bruker ord som standardisering, jeg vil bruke ord som forenkling også. Fordi hvis man tar TCFD bokstavlig, så det ingen som klarer på en måte å svare fullstendig på det. Så det ble referert til at vi har mye ressurser, det kan vi diskutere om vi har nok ressurser. I forhold til å rapportere mot TCFD, så vil jeg si at det krevende å gi en full rapportering. Så forenkling også et stikkord for oss. Støttes fullt ut. Vi tar to spørsmål til her fra scenen, tror jeg, før vi runder av. Det ene jo det at man kunne se at dere hadde lagt ned veldig mye arbeid I å også vurdere klimarisiko. Men har dere eksempler på at analyser og scenarier har ført til at dere har endret en beslutning? For det må jo ha noe praktisk betydning. Vi litt tidlig på det enda. Som jeg var inne på, dette har jo gitt oss et veldig godt en mye bredere og bedre forståelse, og vi tar dette nå inn I strategiarbeidet, og det jo strategiene som skal legge føring for hva vi skal endre på. Men det vi allerede har fått begynt å få på plass, jo nettopp I forhold til fysisk klimarisiko, at vi får dette mer inn I den daglige risikostyringen og beslutningsprosessene våre. Så kan jeg ikke referere til konkrete beslutninger som jeg fattet nå. Vi gjorde dette ferdig rett før sommeren, selve analysen. Så dette et løp som tar noe tid, men det må jo resultere I tilgang. Så om ikke beslutningene endres strategiene da? Ja. Ja, jeg vil jo si at klima en viktig del og driver I strategiutvikling, og så tror jeg det viktig å tenke at man aldri ser kun på ett aspekt. Altså en bedrift vil alltid måtte vurdere alle risiko og muligheter, og der kan klima være veldig viktig, men det vil være en helhetlig vurdering, så det påvirker absolutt, men det ikke alltid bare klima som bidrar. Du vil også se på økonomi og andre forhold. Anne, hvis jeg bare kan kort kommentere det med rapportering, fordi rapporteringskrav jo viktig og har en effekt, men det en signaleffekt. For vi ser jo at tidligere rapporteringskrav har jo ikke ført til at du har hevet gulvet. Det har ført til at de som flinke blir enda flinkere, og så etablerer du bare et slags standardtekst om at vi påvirker ikke det ytre miljøet, som jo den erfaringen vi har fra tidligere rapporteringskrav. Så jeg ikke imot, men man må ikke overdrive forventningen til det. Da det mye viktigere hva investorer og banker og aksjonærer gjør. Vi ser jo blant annet olje- og gasselskapene I løpet fra 2010 til nå, så har det gått opp fra 21% til over 50% av forslag fra aksjonærer om 2-gradersscenariet inn på generalforsamling til olje- og gasselskaper. Det har en mye større effekt enn et rapporteringskrav. Det som KLP gjør, det som andre banker gjør I forhold til å både stimulere og straffe på klimaagendaen, mye større effekt. Så jeg ikke imot, men det må ikke bli en sovepute, for det ikke nok.
og det må ikke bli for mye av det heller kanskje, men nå har vi snakket mest om Norge, og mange av virksomhetene jo internasjonale, men vet man, hvordan ligger dette arbeidet an i andre land? Det noen som, der som kan svare på det? Hvor langt har man kommet på å vurdere klimarisiko i private selskaper, i finanssektoren, og også på statlig nivå i andre land? Hvem kan si noe om det? Maria, har du lyst til å si noe om det? Ja, må vi prøve å si noe. Det jeg har sett på der er den franske energiomstillingsloven, som jo pålegger finansforetak å gjøre en analyse av sine porteføljer i forhold til hvor eksponerte de på klimarisiko. Nå er det ikke noe veldig oppslående resultater der. Det ikke så veldig mange som egentlig klarer å gjøre det på en god måte. Men så det franske lovverket ligger i hvert fall ganske mye lenger frem. Det gjør så mye spennende i den britiske sentralbanken nå, som kan være lurt å følge med på. Hele EU-kommisjonens arbeid med grønn finans, der ut av det så springer det veldig mange initiativ, også juridiske og markedsregulatoriske, som antageligvis vil få ganske stor effekt, og ganske rask effekt, for de har fått opp farta i Brussel. Andre som vil si noe? Kan man kanskje si at jeg også inntrykk av at det gjøres mye i særlig investorkoalisjoner og samarbeid internasjonalt, men vi har blitt spurt om å snakke om dette temaet i veldig mange land i Europa, og det viser seg at det veldig få selskaper som faktisk har kommet noe særlig i gang med å rapportere, og at TCFD-rammeverket veldig, veldig overveldende, så jeg tror det en viss fare for det Liv Monika sa, at det blir liksom litt sånn elite-preg over det, at det noen få selskaper, så det å forenkle og gjøre det at mange flere kan begynne å tenke, det tror jeg mye viktigere. Så ikke så veldig mye å forenkle, det kan man egentlig da konkludere med. Takk skal dere ha.